Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg gi en shoutout til Clutch Place før jeg starter dagens tema, som er litt oppdatering på hva som skjer med videoer på kanalen neste uke, og hva som skjer med FIFA. I gårsdagens stream til Clutch Place så ga han meg en shoutout for at jeg ba han om det, for at jeg føler at jeg trenger det. Og det betyr ganske mye, for at Clutch Place er en fin, flink YouTuber. Han er ganske liten ennå, men han kommer til å vokse og bli stor, så takk for det. Det har gjort meg at jeg har fått ca. 60 abonnenter av det da, og det betydde ganske mye for meg, det nå, du gammel chatat. Så jeg skal prøve å få linket til han, så gå og følge han. Han streamer FIFA av og til, og så legger han ut ja, egentlig challenge-videoer og andre videoer. Challenge-videoer, jeg har lagt ut en banner-video der han viser frem bannerene han har, ja, har da. Og så, ja, sånne ting, sånne videoer legger han ut da. Så hvis du går og abonnerer på han, så hadde det betydd ganske mye for både meg og han. Så da kjører vi i gang med dagens tema. Men det som skjer med videoen på kanalen neste uke er at jeg skal på korpstur, så det kommer lite videoer neste uke. Det gjelder fra både mandag til fredag. Noter dere, få med dere viktig her, mandag til fredag. Så neste uke så kommer det lite videoer. Det er for at jeg skal på korpstur. Ja, det kan jo at det kommer noen sånne små videoer, sånn som GarageBand, og kanskje der Talking Tom Friends, Talking Tom News-videoene. Sånne videoer kjennes det kanskje å komme da, men når jeg kommer hjem fra den turen, så da skal jeg produsere mye videoer. Så jeg lover dere det. Jeg har blitt bort fra kanalen, synes dere tror det. Og så vil jeg si at FIFA, det har vært litt lite FIFA på kanalen, FIFA 17. Det beklager jeg, at det har vært så lite, for at jeg har ikke hatt noe interesse for å lage FIFA-videoer på FIFA 17. Så det skal jeg starte med når FIFA 18 kommer til høsten. Og så er det dere som lurer på hvor FIFA-kampen blir av. Det er en gammel serie jeg har hatt på kanalen, så gå og sjekke den. Hvis dere ikke skjønner hva det er, det er jo, ja, det kommer ikke til å komme en sesong 3 av den. Den serien er lagt på is, så at dere klarer over det. Så hvis dere har noen forslag til serie jeg kan lage på FIFA 18, så kan dere legge det i kommentarfeltet. Det kan være en karrieremodus-video der jeg styrer et bestemt lag som manager eller som spiller da. Ja, det er dere som bestemmer litt i alle fall hva som skal skje på FIFA 18 på kanalen da. Så jeg gleder meg sinnssykt, så kan du også skrive hva du gleder deg mest til. Jeg gleder meg mest til Journey sesong 2. Journey, for det jeg hypet på, var hypet på FIFA 17, og det jeg hypet på FIFA 18. Så hvis du har noen forslag til serie på FIFA, hva serie jeg bør lage, så skriv det i kommentarfeltet, og skriv hva du er mest hypet på FIFA 18, og så snakkes vi, kan jeg lage neste. Og så husk å like videoen, og abonner hvis du er ny. Over og ut!